Ja, i denne videoen så skal vi legge inn VS8, vannsensor. Den skal ned på gulvet og sense eller føle vann mellom de to pinnene der, kontaktorene. Batteriet ligger på innsida. Elektronikken kan det jo være greit å ha litt over vannstand. Går inn med stjerne. 1, 2, 3, 4. OK. 1, 1, 1, 1. Også da OK. Vi går ned til, som vanlig, enheter, legg til. På innsida her så har den bryter. Sånn. Vanndetektor. Bekreftet med OK. Legger den på zone 5. Skal skrive æra. Kjøkken. Du har jo hvitevare på kjøkken, og du har jo hvitevare på bad. Du kan ha dem i en kjeller, og så videre. Så her er det egentlig bare å navngi det du ønsker. Overskrive. Det du skriver der, er det du får på tekstmelding. Så trykker jeg bare OK. Jeg bare henter ut fabrikkstandarden her. Her står det VS, og så ligger bare zone 5. Jeg trykker OK på den. Og der ligger den inne. Får vi vann mellom her nå. Så kommer alarm. Jeg har som sagt slått av sirena, så det blir ikke noe sirenelyd på denne her. Men den er grei. Den er ferdig i hvert fall.